Her er en sløyekniv med to blad for sløying av skrei, også kalt rungkniv. Sløyekniven har et avrundet skaft som er noe tjukkere i bladenden. Kniven har dobbelt blad med en lengre og en kortere kniv som begge har eggen vendt samme vei. Ta her for å ikke skade rungna. Kniven har metallbeslag både foran og bak på skaftet, og klinga er sikret i bakkant med en firkantet mutter.